Forklare på hva som skjedde. Forklaring? Ja. Landa, så kjører vi bak på, ikke sant? Så får jeg fart ned fra boksen, så opp på der, og jeg har ikke styring på faen med flate øret. Så bare ser jeg plutselig en... Stygg hoff. ...blå bil. Åh, for faen! Hoppa sånn gange! Det er bare to skier som spratter på det. Sorry, you guys screwed again.